Jeg har reist rundt omkring land og strand for å fange forskjellige fiskearter, men det er en fisk jeg hater. Det er den flekkete drittfisken som mange kaller for ørret. Den nekter å bite på kroken min. I forrige video jeg lå ut, så dedikerte jeg mange timer for å fange den. Men nei da, den beit ikke. Jeg fikk faktisk ikke en eneste fisk i det hele tatt, og nå er jeg forbannet. Det gjorde at jeg ble paranoid. Jeg har ikke troa på meg selv lenger. Men en dag når jeg satt i bilen, så fikk jeg en åpenbaring. Det her er kanskje grunnen til at jeg ikke får napp.